Ja, da er det en stor ære og glede for meg som ordfører i Holtålen å få lov til å dele ut årets kulturpris 2012 til en Andreas Volden Evensen. Det er ikke nødvendig med mye presentasjon kan ha gjort. Han har slått hardt ifra seg, både innenlands og utenlands, så derfor er det en stor ære for oss å få tildele det kulturprisen. Den består av et diplom og en liten sjekk. Det er jo bare småsummer mot det kanskje du får inn der du slår, men det er noe symbolsk sum. Så vær så god, Andreas. Gratulerer så mye. Takk for det du har gjort så langt. Så hit med så langt. Ja. Og vi ønsker lykke til med det som skal skje videre, og spesielt kampen på lørdagen. Og så skal du i tillegg få en blomsterkvast ifra, altså. Det er litt spesielt å dele ut i sånne flotte omgivelser med vinter. Her skal du få noen tulipaner. Så vi håper en berge til du får dem inn i varmen. Tusen takk. Hatt en gang, gratulerer. Det er det som er... Har du møtt noen svensker? Ja, Andreas, gratulerer så mye med Holtålen kommunes kulturpris 2012. Tusen takk for det. Det er veldig, veldig artig å få den anerkjennelsen her. Hva betyr det å få en sånn anerkjennelse hjemmefra? Det var her i Holtålen det startet med det hele. Og at Holtålen kommune viser den anerkjennelsen her, det er motiverende for videre satsing det, og for å gjøre en bra innsats i neste kamp. Kan du si litt om begynnelsen? Det var jo ikke helt naturlig at en ung haltdaling skulle ende opp og bli proffbokser. Nei, vi startet jo oppe i Haltdalen, oppe i grøtskolen og oppe i gymsalen der, og trent en gang i uka, og slo på hverandre litt hodepine om kveldene, og knasket paret seg etterpå sammen. Men etterhvert så fant jeg ut at jeg ville prøve å satse og gå kamp, og da dro jeg ned til Melhus for å komme inn i et boksemiljø der. Og første kampen da tapte jo, men jeg fikk mer smak på idretten og bestemte meg for å trene mer målrettet. Og jeg gjorde det og vant den første turneringen og turneringen etter der igjen. Og så det rullet seg på, så ble det Norgesmesterskap og internasjonal deltakelse med landslaget. Og så sånn rullet det og gikk, og da etter hvert så fant jeg ut at jeg ville prøve å bokse uten hjelm også. Og her står det nå i dag da, med en anerkjennelse på det arbeidet jeg har lagt ned. Og du har lyst til å fortsette. Det er veldig kort tid til du skal i ringen igjen i Finland. Og hva vet du egentlig om det som skal skje der? Nei, jeg vet bare at jeg skal stå som vinner til slutt. Det er det som skjer oppe i mitt hod i hvert fall. Og jeg har en kamp nå som er 10. november. Om jeg vinner den kampen, så får jeg antageligvis fått utfordret Europamesteren om EM-beltet, og det beltet skal vi ha med hjem til Holtålen. Hva betyr Holtålen og Holtålen for deg når du bor jo i Trondheim i dag og trener på Melhus og farter rundt i hele Europa og slåss, er nesten lyst til å si, og bokse. Hva betyr kommunen for deg i dag? Det er et fristed for å komme tilbake hit og slappe av og få roen, rett og slett. Jeg har mange kamerater opp, jeg er ennå som jeg besøker og har kontakt med, og det er det hele startet, vil jeg på å si, og det her har lagt grunnlaget med masse treningsturer opp på jordet vi har bak oss, og opp til butikken for å kjøpe sjokolade, bare det er sånne ting. Så det har en stor verdi, har det. Å komme tilbake hit til Holtålen. Som en oase i alt boksemasse? Ja, jeg tenker ikke på meg på som verdensmester eller europamester eller noe. Det er fortsatt Andreas Volden Evensen når jeg går opp i bygd der, og jeg har hverken haka høyere opp eller lenger ned enn jeg har hatt tidligere. Men jeg må jo snakke litt om sambygdingene. Hvordan reagerer de på å ha en proffbokser gå inn rundt hjem litt skeptisk, eller er de litt starstruck, eller hvordan tar de det? De synes det er svært artig å møte litt eldre damer på butikken som sier at de skrur på tekst-TV i stedet for å se på boksinga, så de får noe høre hvordan det går, og det er sånne ting som er motiverende og artig å få høre, og det er en ser små unger som skyggebokser litt når de ser med oss, så det er en ser at det bidrar til litt inspirasjon nå. Det er svært artig. Men du vet at det er eldre damer og karer for den saks skyld som ikke er så voldstilbølige, som faktisk har vært boksinteressert? Ja, det er jo en boksing, er jo en gammel,
gammel sport, og jeg vet ikke hvordan tradisjonen oppe i Halterna her har vært før, med både uorganisert og organisert boksing, men det har vekket en stor interesse, det jeg driver med nå. Og det mange som er oppe fra Dalstrøker som begynner å reise på kampene mine, og det, jeg har på en måte en ekstra supporter der når jeg går opp i ringen og får støtte fra dem som er rundt. Du er også motambassadør, Andreas. Hva betyr det? Ja, jeg er oppe i kommunen her og deltar på arrangement i regi av MOT, og det de står for, det kan jeg stå helt innenfor selv, holdt jeg på å si. Jeg har gode erfaringer med MOT når jeg gikk på ungdomsskolen også, og er med på arrangement, som sagt, og bidrar til trivsel og samhold i, blant kommunens ungdom. Det er noe jeg brenner for og vil gjøre for jobbe med videre. Ja, det var ikke noe. Du hadde ikke mange runder med selv før du aksepterte svaret ja på spørsmålet om å bli ambassadør. Ja, det var ganske kjapt. Jeg tenker ikke å tenke meg noe lenge om det. Bokse i Finland, altså bare om noen få dager. Ikke noe sånn titelkamp denne gangen, men når? Hva skjer? Når er det neste store oppgjør for Andreas Volden Hevensen? Jo, som sagt, den kampen her må jeg komme, og jeg må vinne den kampen her for å komme i... for å være aktuell nå for en ny EM-kamp. Tre dager etter kampen her, så blir det avgjort hvor neste EM-kamp skal være, og vinner kampen nå den 10. november, så står det på øverst på lista, og først i køen på vår utfordrer Europamesteren. Så om det blir en titelkamp i København, eller i Helsinki, eller hvor det nå måtte bli den, så skal jeg i hvert fall vinne den. Hvor? Mye kunne jeg tenkt at den kampen har gått her på Berget. Veldig mye. Det var, om ikke opp i Halteren samfunnshus, så har det vært veldig artig å ha det på hjemmebane, men jeg må bare la det politiske spillet gå sin gang, og så prestere det jeg skal gjøre opp i ringen. Jeg har lyst til å trekke inn en person som har inntrykk av betydd ganske mye for det. Helge Værhøy. Ja, han har vært treneren min siden helt det startet, bortsett fra tremenningen min som fikk meg i gang med boksing. Vi har jobbet sammen i 10 år nå, og det har vært både oppturer og nedturer, men vi har det sportslige talene for seg selv i hvert fall. Du er inne i siste forberedelser til kampen, Andreas. Kan du si litt hvordan forbereder man seg til kamp, bortsett fra å trene veldig, veldig mye? Det har jo et vektaspekt her også. Ja, jeg må passe på vekta. Det blir ikke mye bløttkake og smør på brødskiva. Det er mye proteiner som skal inn, og karbohydrater, men jeg må også passe på at pila på vekta går nedover, mens energinivået går oppover. Hvordan klarer du hele tiden å motivere til like ting da? Det er det målet som jeg satt med, det blir verdens beste, jeg skal bli best i nå. Og jeg jobber fortsatt steinhardt mot det målet, og da må jeg bare gjennom sånne ting. Og da skal han der franskmann bankes opp nå til helgen. Ja, han skal få... jeg har hatt meg en tøff treningsleir nå, og han skal få kjenne at en illsint halterning, det er ikke så kjekt å ha etter seg.